Og husker jeg på en helt greit tillegg. Du ser ikke! Det er med keep! Det er keep for deg! Da, se på keep for deg! Jeg er ferdig skåret da! Se på keep! Jeg er ferdig skåret, jeg er helt sikker. Det er helt klar avslag. Ja, jeg er sikker. Åh, så nydelig. Han beregner det helt her. Se på keeper da! Ja, se på keeper. Åh, så fint. Og se hvilken minutt er det da. Det er langt i bakslag. Se på det slutskrimmet. Bare fuck da. Åh, hva gjør Risse nå? Ja, jeg tror vi bytter han ut da. Hvem tror du vinner? Nei, jeg lurer på om det er Bråten som vinner. Det beste som vi kan gjøre, da er Pitt Husken nede i forsvaret.